Hallå där ute. Vi ser Ranin. Då ska vi snart önska välkommen. Ja, det begynner på å bli på tide. Velkommen alle sammen. Jeg ser det er veldig mange attendees allerede. Velkommen skal dere være til dette webinaret, som er en del av Day Zero. Konferansen i Bergen. Mitt navn er Benedikt Goodman. Jeg sitter i styret på Rethinking Economics Norge. Jeg er ordstyrer for dette webinaret. Til vanlig så er jeg masterstudent ved NMBU. Ja, og for de av dere som ikke er kjent med hva Rethink Economics er, så er vi et internasjonalt nettverk av studenter, akademikere og profesjonelle som jobber for å få til et pluralistisk og virkelighetsnært økonomifag, spesielt i utdanningen. Vi har lokallag ved Universitetet i Oslo, NMBU og Blindern sier jeg, BI mener jeg, og NHH. Så om du er student og har lyst til å bli med, så kan dere sende oss en e-mail på norge@rethinkingeconomics.org. Og for dere som ikke er studenter, så kan dere fortsatt bli med. Dere kan gå inn på nettsiden vår, rethinkeconomics.no, og melde dere inn der. Vi takker for all støtte. Bare bli med. Så vi skulle jo egentlig hatt to panelister med i dag. Vi skulle hatt både Per Espen, som vi har med oss, og Ellen Stensely. Ellen Stensely måtte dessverre melde frafall. Men vi har Per Espen, og det holder i massevis. Så dette blir bra. Per Espen er utdannet psykolog og økonom. Han jobber som forsker og er leder for BI Senter for grønn vekst, og er også politiker i MDG. Han er også gründer i flere miljøteknologiselskaper. Ja, Per Espen har skrevet en bok om grønn vekst. Boken gir et oversiktsbilde av debatten om grønn vekst, grønnvasking og internasjonal klimapolitikk. Han argumenterer for at kapitalismen formes, eller kan formes og bremses. Han er også optimist. Men kan beskyttelse av natur og økologiske systemer virkelig realiseres i markeder? Vi får se. Før jeg gir ordet til deg, Espen, så vil jeg opplyse om enda et webinar som holdes litt senere i dag, kl. 15, hvis jeg ikke husker helt feil, om økologisk samfunnsøkonomi med Tone Smitt, som også er medlem av Rethinking Economics. Så det er et hot tips hvis dere er mer interessert i hva disse andre retningene innenfor samfunnsøkonomi som vi holder på med innenfor Rethinking Economics og promoterer. Nå føler jeg at jeg har sagt nok. Vi gir ordet til deg, Espen. Du har 30 minutter som innleder, og deretter så tar vi en Q&A-runde. Dere i publikum kan spørre spørsmål under hele foredraget, og så er det jeg som styrer det etterpå. Husk å stemme på spørsmålene, så velger vi de som flyter til toppen. Det er naturligst. Ja, og da er vel ordet ditt, Espen. Fantastisk. Da håper jeg at dere hører med der ute, selv om ikke jeg kan se dere. Så jeg gikk jo inn på BI fordi jeg var nysgjerrig på økonomifaget som psykolog. Hva som gjør at økonomer tenker sånn som de gjør. Og så har jeg gått litt sånn undercover som en dekonstruktiv økonomtenker, og etter hvert har jeg antagelig lykkes så godt med det at mange forbinder meg med å være blårus og veksttilhenger og stort sett da kapitalisme for kjemper. Men det jeg er opptatt av, det er faktisk da systemendring og hvordan vi får det til. Og grunnen til at jeg fortsetter på BI er at jeg har utforska og mener og oppdaga at den beste måten å få til systemendring på, det er å jobbe med disse tunge kreftene, og i stedet for å prøve å bare stoppe dem. Så la oss ta noen slides her som jeg har gjort klar, og da håper jeg at dere nå skal kunne se en slide det står oppnå bærekraft gjennom sunn vekst på. Kan ikke bare bekrefte, Benedikt, at det fremdeles stemmer? Ja da. Ja da. Og man kunne strøke over ordet bærekraft der og putte systemendring inn der i stedet for. Men uansett så skal jeg kvantifisere begge deler, slik at vi kan gjøre det til substansielle begreper og ikke bare svada, grønn svada. Det er som sagt grunnen til at jeg gikk inn på BI, og grunnen til at jeg sitter her nå, og grunnen til at jeg holder på, det er at jeg har et dypt engasjement for natur og klima. Den forrige boka mi heter Det vi tenker på når vi prøver å ikke tenke på global oppvarming. Da så jeg på psykologien i klimadebatten, hvordan den har gått skikkelig skeis, som dere alle vet. Og hva er de psykologiske forklaringene på det, og hvordan man løfter det fra det psykologiske til det strukturelle nivå. Et av kapitlene handler om at da må vi bruke fortellinger, eller narrativer, som det ofte kalles på forskerspråket. Og i dag kapittel 12, som heter The Power of Narrative, så snakker jeg blant annet om fortellinger om grønn vekst, som er en ny variant av vekstfortellinger. Og da har jeg på en måte, det er linken fra den gamle boka til den nye boka, at den delen som var i ett kapittel i forrige boka, har blitt et hel bok da, nå om grønn vekst, og hvorfor jeg tror det er en konstruktiv fortelling for å få til systemendring, selv om ikke grønn vekst er tilstrekkelig i seg selv, fordi vi må skape en sunn økonomi for det 21. århundredet. Men da når jeg valgte å gå inn på næringsliv og BI og vekstdiskusjonen, så får jeg jo stadig høre argumentet, særlig da i Rethinking Economics kretser, at alle må jo forstå at evig vekst på en begrenset klode, nei, det er da klart umulig. Så som David Attenborough sier det, those who believe that you can have eternal growth on a limited planet, must be either a madman or an economist. Og jeg er jo da litt av både madman og economist, og min jobb er da å prøve å redefinere og reframe, som vi sier, innholdet i vekstbegrepet, men også hva vi mener med evig, og også hva vi mener med en begrensning på kloden. Det som i alle fall er helt sikkert, er at det er visse former for vekst som er umulig på en begrenset klode. Og jeg ønsker å pluralisere vekstbegrepet for å snakke om ulike vekstmodeller og ulike vekstformer. En vekstform vi i alle fall ikke kan ha, som dere antagelig er helt enige i alle her, det er fortsatt vekst i CO2-utslipp målt i tonn. Og som dere alle her er klar over, at jobben vår fremover, hvis vi skal levere på Parisavtalen, det er å sørge for at den kurva går minst like fort ned som den har kommet opp da, de siste 10 årene. Så det er en form for grå vekst som vi ikke kan fortsette med. En annen form for vekst vi ikke kan fortsette med, det er veksten i ulikhet. Sånn som den siste World Inequality Report viser, at den øverste 1%, altså fra 99 her og opp til 99,999, de har tatt av 27% av all inntektsveksten siden 1980. Og de fattigste 50% har fått 12% av den inntektsveksten. Det er likevel nok for å få noen 100 millioner kinesere og andre asiatere ut av fattigdom. Men det vi har sett også er at det underminerer ulikhet og sosial... Altså ulikheten underminerer sosiale tilliten hos flertallet i det vestlige rikere land. Så veksten i ulikhet kan heller ikke fortsette. Men... når man da skal definere problemet, så er det da mange som sagt som har puttet fingeren på kapitalismen og kapitalistene spesielt, at de er grådige og hensynsløse og selvopptatte og kortsiktige. Og ja, det er nok ikke helt upresist mye av det. Mens høyresiden typisk har puttet pekefingeren og skylder på at regjeringen ikke gjør jobben sin. Politikerne hører ikke på de rette økonomiske rådene og legger ikke en ordentlig pris på forurensninga. Og det er grunnen til at vi får sånne uheldige utslag. Så problemet er ikke kapitalismen, det er politikerne. Mens da miljøbevegelsen og miljøaktivister har vært flinke til å kanskje putte pekefingeren i retning av forbrukeren og sagt at vi forbruker for mye. Og det er grunnen til at vi får en destruktiv vekst. Så løsningen der er å kutte forbruket og særlig blant de rikeste. En annen inngang er å se på dette her som strukturelle problemer, altså at vi har på en måte en innebygd ressursløsning og et innebygd design i kapitalismen og markedene som skaper da økt ressursløsning og økt ulikhet som bivirkninger, uintenderte bivirkninger. Det er et mer systemorientert perspektiv. Og hvis det er tilfellet, hvis den analysen er riktig, så har vi to løsninger. Det ene er å skifte fra arbeids- til ressursproduktivitet som retningslinje for innovasjon og investeringer. Og det andre er at vi må koordinere verktøyene mot ulikhet, slik at vi vet både hvordan vi henter ut maksimale effekter i verktøyene vi har, men også hvilket nivå vi skal vri dem opp til, og hva skal vi si er et riktig nivå av ulikhet. Begge de to tingene har vi fått veldig ny kunnskap om de siste 10 årene, og det er det som er sammenfattet. Så vi har da en tydelig vei fremover. Vi kan skape bærekraftsamfunnet i 2030 og til 2050. Muligheten har vi nå, spørsmålet er om vi griper den. Så det er det jeg skal si litt om på mine gjenværende 25 minutter. Og som sagt, den beste måten å beskrive grå vekst på, som er da jeg mener problemet, vekstmodellen, opplever jeg at vi kan illustrere med denne figuren her. Altså på venstre siden så har vi da med at ressursbruket er målt i tonn, med milliarder tonn, fra 0 til 80 gigatonn her, og i 1970 var det på et par og 20 gigatonn. Hva er ressurser? Jo, den nye materialstrømsbokføringsstandardene, de bruker da gjerne de 4 kategoriene biomasse, fossilt, metaller og mineraler. Og her ser vi fordelingen av dem fra 1970 til 2015. Mens BNP, altså globalt BNP da, holdt i dollar, det har gått da fra 20 cirka til over 60 000 milliarder dollar i 2015. Og det som er takeaway fra den sliden her, det er at det er en perfekt korrelasjon mellom de to her. Slik at for å lagre 1 dollar mer i BNP, så har han brukt 1 kilo mer ressurser. Og jobben vår fremover nå, det kan være å la verdiskapningen målt i dollar fortsette oppover. Kanskje rundt 2,3–2,5% i året, mens ressursbruken går dramatisk ned, som illustrert med den grønne kurva her. Og som Herman Daly sier, kjent økologisk økonom, at denne grå økonomiske veksten kommer da med en økende kostnad. Og det er jo fordi at i begynner med så var ikke kostnaden ved økonomisk vekst på natur og forurensning og sånn så veldig høy, fordi verden var kjempestor, mens økonomien var bitteliten. Mens nå har vi motsatt situasjon. Nå er jorda full av økonomisk aktivitet, og menneskeheten beslaglegger det meste av fotosyntese og er den størkeste påvirkningsfaktoren på jordkloden. Da må vi skifte økonomiske tenkinger. For i 200 år så har den økonomiske tenkingen basert på at vi skulle optimalisere arbeid og kapital som inngangsfaktorer. Men nå må vi også optimalisere for den nye knapphetsfaktoren, som er nemlig gjenværende jordkapasitet, så å si. Så denne nye økonomiske tenkingen trenger å ta utgangspunkt i det som nå ofte kalles planetens tålegrenser, som da er et begrep som er lansert med Johan Rockström, Steffen og flere som er team fra 2009 og utover. Og disse 9 jordsystemene, alt fra ozonlaget til havforsuring, jeg skal ikke gå gjennom alle nå, men poenget er at det er 4 her som er dyttet utenfor den trygge, grønne, såkalte safe operating space i midten her, og gått over da i en faretruende høyrisiko, enten er i eller på vei mot en høyrisikosone. Og høy risiko for hva? Jo, for irreversible nedganger, det vil si at når vi først har bikket det punktet, som kan være illustrert ved den røde linjen her, så vet ikke vi om vi kan få tilbake igjen de ved å legge om økonomien heller. Årsaken til at vi har gått ut på de 4 her, på klima, dyremangfold, gammelskog og gjødsel, det er ikke nødvendigvis økonomisk vekst som sådan, eller arbeidsplasser, men det er den materialbruken som har medgått til å skape verdiskapninger. Og materialet har vært manglet i fundamentet for økonomisk teori. Det man har hatt er bare priser på materialer. Man har ikke hatt materialene selv. Men med da nye materialstrømsregnskap og materialstrømsbokføring, såkalt material flow accounts, så kan vi få mye bedre grep om hvordan materialene inngår i verdiskapningsprosesser. Hvis du gjør en, bare ikke en økonomisk analyse i konvensjonell forstand, men en materialstrømsanalyse av den europeiske økonomien, så kan dere se på den figuren her, som kan se litt kompleks ut, men gir fort mening når vi bare går gjennom den, at her er da materialbruken målt i tonn igjen, grønn er biomasse, oransje er fossilt, blå er metaller og grått er mineraler. Mineraler er da typisk sånn som betong og takstein og gipsplate og alt mulig annet. Og vi importerer 1,5 og tar ca. 6 ut av jorda hvert år. 7,4 milliarder tonn blir prosessert, noe blir eksportert. Veldig mye blir brent og hender av som utslipp i atmosfæren. Og det grønne her er biomasse og det oransje, som sagt, det er fossilt. Mens det som er her, det går på deponi, 1,5 milliarder tonn. Og mye går også inn i infrastrukturen, for vi bygger mer og mer. Men når vi river av det vi har bygd, så, som er ca. 1 milliard tonn per år, så tar vi bare 0,7 og bruker dem en gang til. Og da kan du enkelt beregne en såkalt sirkularitetsgrad for økonomien, altså 0,7 dividert på 7,4, det er ca. 10%. Så den europeiske økonomien er ca. 10% sirkulær, mens 90% det blir til avfall og forurensning etter en eller ingen gangs bruk. Det er den underliggende strukturelle problemet, altså en enorm sløsing. Hvis vi tar de 7,4 milliarder tonn og dividerer det på 500 millioner europeere, så får vi ca. 14 tonn greier, materialer, per år. Og dividerer vi det på antall dager i året, så er det ca. 40 kilo materialer per person per dag. Så det vil si, en du har lagt det, og jeg har lagt med i kveld, så har hver av oss brukt 40 kilo materialer, eller økonomien har brukt det på våre vegne. 36 kilo av det blir over til atmosfære eller deponi til slutt, og bare 4 kilo blir gjenvunnet i den fordelingen her. Så her kan vi da se hvordan det er en enorm sløsing innebygd i økonomien, og det å få til en sunn vekst fremover, det betyr at vi må eliminere sløsinga. Det betyr ikke nødvendigvis at vi må eliminere veksten, som målt i kroner. Men hvor er denne sløsinga da, vil mange si, fordi at vi har jo drevet optimalisert økonomien, mener mange, i over 50 år. Ja, da skal jeg fortelle dere svaret her. Sløsinga er i verdikjedene som lager mat, mobilitet og bygg. Altså transport, landbruk, mat, verdikjeden og ikke minst da infrastruktur og for komfortable hus og byer. De er de største verdikjedene også i formal BNP, 51%. Nesten halvparten av alle ansatte jobber med en av de tre. Og 63% av husholdningsbudsjettet vårt blir brukt på de tre. Og som sagt, i det her så går 90% av ressursene tapt, men enda verre, de 10% som gjenvinnes er typisk forurenset av lim eller annet, og dermed så havner verdien på dem ned på halvparten. Så vi har 95% verditap av førstegangsbruk, etter førstegangsbruk av ressursen. Så med det har vi på en måte hengt bjella på katten. Problemet vårt er en innebygd strukturell ressursløsning som vi er blind for. Og skal vi ta først løsninger på ressursløsninger, så skal vi ta løsninger på ulikhet, og så skal vi se om dette er realistisk frem til 2030. Så hva vil det si å skifte da fra arbeids til ressursproduktivitet? For å forstå det bør man redefinere det grønne skiftet. Det er et veldig vanlig begrep, veldig ofte uklart brukt. Jeg definerer det som en ny retning for innovasjonene, og spesielt da når det blir en bølge av dem. Jeg skal ikke gi noen lang forelesning om innovasjonshistorie her, men bare minne alle om at på 1700-tallet, om vi går 250 år tilbake, så kom den industrielle revolusjonen i gang med mekanisering. Det var første gang der man brukte fossilt drivstoff til å drive maskiner for å øke arbeidsproduktiviteten. En person kunne gjøre veldig mye mer når man hadde en dampmaskin og passet på å drive maskinen i stedet for å gjøre alt for hånd. Så kom man veldig mye lenger med stål i jernbane, drevet på kull det også. Så kom biler, drevet på olje med strøm og kjemi, og så kom da transistoren som var grunnlaget for elektronikken, og plutselig så kunne du automatisere også mer såkalte kognitive prosesser og kognitive arbeidsplasser. For eksempel var ordet computer i sin tid på 60-tallet navnet på en jobb. Det var dem som satt med og regnet ut matematiske oppgaver på rutepapir og med sånn linjal. Men så ble da computeren, som vi da forbinder med ordet, kunne erstatte den personen og regne veldig mye fortere. Så har vi internetbølgen fra 1990-tallet, den femte bølgen i henhold til disse her schumpeterianske bølgene med såkalt kreativ destruksjon. Og i dag så har jo da de store internetselskapene, som dere alle vet, Facebook og Apple, Amazon og Google og Tencent og Microsoft og der, utkonkurrert alle bedriftene fra de tidligere bølgene ved å bli de mest verdifulle målt som markedsverdi per nå. Og det som er i forlengelsen her er jo at vi nå er i gang med en sjette bølge, og det er der det grønne skiftet ligger. Og da hvor de fem første foregående fokuserte kun på å øke arbeidsproduktiviteten, og ved å erstatte mennesker med maskiner drevet av fossil energi, så skal vi nå de neste 30 årene utvikle en bølge av ressursproduktivitetsløsninger, hvor vi drives av fornybar energi med sirkulære materialstrømmer. Så igjen, industriell utvikling har begynt på 1750, og hvis da en gærning hadde sagt til folk i 1750 at bare høyfolkene som bare 20-30 år, så kan en person gjøre like mye jobb som 200 mennesker gjør i dag med å veve og spinne og sånn, så hadde han blitt latterliggjort. Det samme hvis vi hadde gått til norske storting i 1850 og sagt til høyfolkene som 20-30 år, så kan en person dra 200 hestelass med varer uten en eneste hest, så hadde han også blitt latterliggjort. Og hvis vi i dag sier til folk at høyfolken som 20-30 år, så kan vi få 100 ganger så mye verdi ut av en kilowatt-time, en tømmerstokk eller en tønne med olje, så blir vi ikke trodd, men vi blir latterliggjort. Men det er en radikal ressursproduktivitet innebærer, og det kan være med å løse mange problemer for oss. Men det er lett å snakke om grønt, smart, nyskapende. Det er vanskeligere å levere på det raskt nok hvert år. Så da krever vi at vi oversetter grønt skifte til årlig grønn vekst. Og en årlig grønn vekst, da øker du verdiskapningen samtidig som miljøbelastningene går ned. Altså at kroneverdien går opp, mens tonn materialbruk, brukt til å lage de kronene, den går ned. Mens en grå vekst, det har du en produktivitetsforbedring hvor du skaper mer kroner, men du bruker også flere tonn. For eksempel hvis du har en fossilbil som blir 10% mer effektiv ved at du gjør den om til hybrid, og så kjører du i midlertid 20% lenger, eller du selger 20% flere biler, da vil jo materialbruken fortsatt gå opp. Dette er det som mange av dere kjenner som Jevons paradox. Det er grå vekst, ikke grønn vekst. Så ressursproduktiviteten må være høyere enn vekstraten, det er nøkkelen her. Spørsmålet er hvor mye høyere, og det skal jeg svare på. Mens i grå vekst er ressursproduktiviteten mindre enn vekstraten. Og det er det vi har sett veldig ofte i europeiske og rike lands økonomier fra 1900-tallet. Og når mange da sier at grønn vekst er umulig, så peker han på historiske bevis for det, men det som det illustrerer er at vi har hatt grå vekst. Og det som trengs, det er ikke at vi lenger fortsetter med grå vekst, men vi vrir retningen på økonomien i retning av en reell grønn vekst. Og dette er det kallet grønn vekstkompasset, hvor da vi har endringer i verdiskaping på den vertikale aksen, og endringer i fotavtrykket fra miljøbelastningen og materialbruken på den horisontale. Og hvis da fotavtrykket øker, så får du enten grå vekst hvis BNP går opp, eller verdiskapningen går opp et år. Og hvis den går ned fra et år til et annet, så kan du få en grå nedvekst. Det vi så i Norge nå i 2020 er kanskje en grønn nedvekst, vi har 3% nedgang i verdiskapningen, og det er også noen få prosent nedgang i utslippene, og da havner vi et sted her nede. Det er jo en spesiell situasjon vi kanskje kan diskutere litt mer om, er det vi ønsker å være i sånne korona- eller finanskriseår. Eller ønsker vi en reell grønn vekst, hvor vi tar både ned fotavtrykket og skaper mer verdier. Er dette mulig, og hvor raskt må det skje? Her er tegnet det som kreves for å få en reell grønn vekst. Da man er over 5% per år i forbedring mellom forholdet mellom verdiskapning og fotavtrykk. Du kan ha en sånn gråaktig vekst, eller du kan ha en grønnaktig nedvekst, men det vi trenger er en rask, reell grønn vekst. Og et land som Norge har typisk lagt her siden 2000-tallet, mens Sverige har lagt godt her oppe. Så Sverige har faktisk levert på det hvert år siden 2000. Det samme har Danmark, mens USA har klart det bedre enn Norge. Jeg kan vise dere på detaljer hvis dere vil, men ikke bra nok. Kina hadde det vi kan kalle en svart vekst på 2000-tallet, særlig rundt 2005. Men fra 2005 til 2015 så har det beveget seg bort hit, og de har kommet faktisk inn på grønn vekstfeltet i de siste par årene. Mens Russland, for eksempel, Sovjetunionens sammenbrudd på 1990-tallet, det var en rask nedgang i vekst og en rask nedgang i fotavtrykk. Det havner borti her, mens Venezuela, kan vi si, har hatt rask nedgang i økonomien de siste årene, men da også økt fotavtrykk, fordi det er bare skittende oljefelt og gullgruver og sånt som fortsatt går i landet. Så hvordan leverer man da på en reell grønn vekst? Hva er det Sverige, Danmark og land som faktisk nylig England og Schweiz og Tyskland til dels har gjort? Jo, det er tre ting. Vi adresserer de her verdikjedene, mobilitet. For eksempel har byttet ut alle disse her store, tunge, fossildrevne energisløserne, hvor 99% av energien blir borte i alt mulig annet enn å flytte meg fra A til B, til en smart elektrisk integrert mobilitetssystem, hvor jeg kan enten sykle, ta kollektiv, eller da i syvende stand, hvis jeg ikke hverken kan sykle eller ta kollektivløsninger, kan bruke en elbil som da har like høy grad av komfort. Selv den er 72% mer effektiv hos sluttbruker. På samme måte med mat, hvis jeg skipper en Big Mac, sånn som den her, den brukes 10 000 kalorier på for å lage en 500 kalorier som blir spist, forhåpentligvis blir spist da. Mens hvis jeg bruker en plantebasert alternativ, enten bokvete, for eksempel Big Buck Burger fra Funky Fresh Foods, i stedet for en Big Mac fra McDonalds, så er det bare 1000 kalorier som medgår til å lage de 500 kaloriene som blir spist. Da har du 90% mindre ressursbruk, 90% mindre utslipp, og i tillegg får du bedre helse. Ja, bygg på samme måte der. Du kan gå fra sløsende bygg til smarte bygg, passivhusbygg med solceller på taket, som da blir netto positive. Jeg går litt raskt her nå og ser det. Men poenget var at IASA-studien, som heter Low Energy Demand Scenario, de fant 21 ulike sluttbrukerinnovasjoner. Og hvis da disse her blir faset inn raskt, fra elsykler, bildeling, sykkeldeling, mobilitet som en tjeneste og Zoom-konferanser, til Internet of Things og smarte hjem og batterier som kan støtte opp det nettet og demand response med energitjenesteselskaper som har det som forretningsmodell. De 21 faser inn på en rask måte gjør at vi kan nå 1,5-gradersmålet i 2050. Det er blant den studien som er referert i IPCC's Special Report on 1.5 degrees. Så ja, det er mulig å få til en reell grønn vekst, men ikke hvis vi fortsetter som før. Fortsetter vi som før, så vil systemet gjendanne seg selv, og vi får en slags gråaktig vekst, eller en grå vekst. Det morsomme er at de siste 18 månedene så har det skjedd en voldsom akselerasjon, som vi venter på de siste dataene fra. På 2020 så var ikke det bare korona, men det var også en voldsom børsstigning på grønne aksjer. Hele finansmarkedet hiver seg nå rundt, og vi leverer på grønne. Og vi ser også at de grønne aksjene nå går til himmels, mens de grå går ned. Det betyr at hele høsten har finansfolk vært opptatt med å flytte penger fra den gamle økonomien til den nye økonomien. Og det tyder på at vi er på vei mot et paradigmeskifte. I gamle dager, det vil si for 3 år siden, så var vi her enda, hvor ingen trodde egentlig på noe særlig rask grønn vekst, mens bare nå de siste 18 månedene så har vi sett at vi har kommet inn i et paradigmeskifte. Og til og med Kjell Inge Røkke skal hive seg på. Da vet vi at vi har nådd mainstream. Ja, jeg tror jeg dropper denne. Og ser at jeg heller jobber mer med det som enda er krevende, nemlig ulikhet. Fordi jeg tror vi kan lykkes med å løse klimakrisen. Vi har løsningene, de blir mer og mer lønnsomme, og vi ser at penger flyttes nå veldig fort, og vi har sjans til å få de løsningene vi trenger på plass innenfor et 10-20 års perspektiv. Mye dypere og mye krevende blir det å løse ulikhetskrisen. Hvis du ser på bærekraftsmålene i en studie som vi gjorde for The Club of Rome, så ser vi at de 7-8 første, de har vi levert ganske bra på i verden. Vi reduserer fattigdom, sult, helsen blir bedre, bedre utdanning, bedre kjønnslikhet, særlig spesielt tilgang til utdanning, renere vann og renere energi. Det som har vært konsekvent hele veien siden 2000 og helt siden 1980 egentlig, det er reduserte ulikheter, spesielt innenfor land. Så jeg var for et par år siden i Indonesia med en gruppe fra Stortinget, där vi skulle se på uppföljningen av regnskogsmedlen och träff bland annat en som heter Fatima som du ser här. Hon är en av 70 miljoner indonesiska ungdomar som i 2030 och 2040 alla vill önska ett medelklasse standardliv och komma ut av den slummen och sluta bara överleva på att samla plastflaskor som vi ser här i bakgrunden. Det var det de gjorde, hjalp till att rydda med att samla plastflaskor. Och det vi trenger också for å kunne styre mot en mindre grad av ulikhet, er et tydeligere politisk mål og politisk måltall på ulikhet. Og hittil så har det vært dominert av det som kan kalles for Gini-koeffisienten i økonomien. Tradisjonelt da hvor 1 betyr at 1 person får all inntekt, mens andre får ingenting. Og en Gini på 0 betyr at alle får eksakt samme inntekt. I stedet for så er det flere som nå anbefaler Palma-ratioen, blant annet Joseph Stiglitz og flere andre. Den ligger også til grunn for i hvert fall deler av bærekraftsmål 10. Og det er at du skal se på inntekten til de 40% fattigste, og se om den øker eller minsker i forhold til de særlig 10% rikeste. Land som Sverige, Norge, Danmark, Ukraina, Slovenia ligger rundt 1. USA og England ligger på rundt 2,5, og USA på 3-4. Verst i verden er Sør-Afrika på 7. Det vil si at de 10% rikeste her får 7 ganger så mye inntekt som de fattigste 40%. Det skaper altså da typisk vold, synkende tillit og vanskelige styringsforhold. Det vi har sett, som jeg vidt var inne på, det er at særlig 1%, som dere ser her, i rike land som Australia, Kanada, England, Irland og USA, de hadde på 1920-tallet ekstreme nivåer i ulikhet, så falt det etter 2. verdenskrig ned til rundt 1980, men siden 1980 til 2015 har det gått jevnt oppover igjen. Og denne raskt voksende ulikheten, det er det vi kan kalle en urettferdig vekst. Så her introduserer jeg i boka mi Grønn vekst et rettferdig vekstkompass, og da ser du på samme måte verdiskapningsendringer fra år til år, økonomiske veksten på den vertikale aksen, mens du ser endringer i Palma-ratioen på den horisontale aksen. Da er det sånn at hvis du går i retning av mer ulikhet, så får du en urettferdig vekst. Hvis du får mindre vekst kombinert med mer ulikhet, så har du en urettferdig nedvekst. Det er her vi dessverre har vært veldig mye nå i 2020, hvor fattige har falt ut på grunn av koronakrisen. Det vi trenger, det er å bevege oss i retning av en inkluderende vekst, hvor de fattigste 40% får en større andel av en større kake. Litt større kake og mer til de 40% fattigste. Sånn kan vi navigere og se på hver kommune, på hver by, til hvert land og globalt hvilken vei dette her går. Jeg har gjort det her for eksempel. USA har fortsatt siden 2000-tallet i snitt hvert år i retning av mer urettferdig vekst. Og Tyskland, spesielt under finanskrisen, raste den veien. Problemet med økende ulikhet er at det forårsaker en lang rekke sosiale helseproblemer. Veldig sterk korrelasjon mellom økende ulikhet og mer sosiale helseproblemer, sånn som selvmordsrater, vold, tenåringsgraviditeter, mental helse, skilsmisse, sosial mobilitet. Så veldig sterke negative konsekvenser for den sosiale tilliten når ulikheten øker. Illustreres kanskje best av den enkle kartonen her. Her har du 1% som sitter her og sier til en sånn rundt midten 50% person: careful mate, that foreigner, he wants your cookie. Og på den måten kan du da bygge opp oss mot dem konflikter, hvor de rikeste trekker opp stigen etter seg. Vi vet hva som skal til for å løse det. Vi har både proaktive verktøy som kan gi endringer for de rikeste, og proaktive verktøy som bedre tilgang til utdanning og helse, arbeid, kollektiv forhandlinger, medeierskap, borgerlønn, forbedring av valgdeltagelse her. Og så er det da reaktive verktøy som er over skatteseddelen. Altså etter at markedet har gjort sitt, så kan vi reaktivt omfordele med progressive skatter og bedre pensjoner og karbonavgifter, fordeling og så videre. Så på den måten er det mulig å få til en reelt rettferdig vekst. Da går vi fra ord i god til over 5% forbedring av den såkalte sosiale produktiviteten. Det er et nytt begrep jeg innfører i boka. Det går på at du ser verdiskapninger i forhold til fordelinger. hvordan bruker du verdiskapningen til sosiale investeringer. Og med det kan vi da klart definere hva systemendring egentlig er. Historisk har vi bare fokusert på økonomisk produktiv kapital, som gir da typisk verdiskapningsvekst, og en produktiv økonomi, det er jo da den nasjonalformuen vi har over tid, den beholdningen vi har av opplært arbeidskraft, gode bygg og maskiner og så videre. Det genererer da en avkastning som er en stadig ny økning, og på den måten har økonomisk vekst holdt det gående. Den må vi nå utvide i retning av naturkapital, og hvis du da får til en grønn vekst, så får du en økonomisk vekst som reduserer fotavtrykket. Over tid så vil en grønn vekst gi en grønn økonomi, da har du en produktiv økonomi med fotavtrykk innenfor tålegrensene til økosystemene. Og til sist da, sosial kapital, da må vi få til en grønn vekst som også er sosialt inkluderende, det vil si at palmen går noe ned hvert år. Og over tid så vil da en sunn vekst hvor palmen går ned skape en sunn økonomi, og da får en grønn økonomi som er sosialt inkluderende med økt tillit. Så dette har vært hovedfokuset i den industrielle tiden, arbeids- og kapitalproduktiviteten. Det vi nå trenger nå er et nytt fokus på ressursproduktivitet, og som vi også skaper den såkalt sosial produktivitet. På den måten så kan vi endre hvordan kapitalismen fungerer, og få til en mye mer raskt endrende systemendring, som gjør at vi kan realisere et bærekraftig samfunn i 2030, antagelig ikke helt, men i hvert fall i 2050. Så oppsummert, problemet vårt er en forbausende omfattende ressursløsning, og det går både på materialbruk, men også på bruken av menneskelige ressurser. Vi sløser med mennesker som faller utenfor. Løsningen er å skifte fra arbeids til ressursproduktivitet, og heldigvis er dette her nå mer lønnsomt, slik at jo, grønn vekst utkonkurrerer nå grå vekst, og det er det vi må akselerere fremover. Hvis vi integrerer det med verktøy for sosial inkludering, så kan vi skape bærekraftssamfunn med 5 brede grep til 2030 og 2050. Så med det har jeg i hvert fall sagt så mye klare på 26 minutter, tror jeg. Eller noe sånt. Ja, litt mer. Litt mer. Men det var det rom for. Det er masse spørsmål heldigvis. Hvordan vil du ta til denne, Benedikt? Du styrer. Ja, jeg tenker egentlig bare at jeg tar på meg privilegiet med å være ordstyrer og velge spørsmål. Det har kommet både masse spørsmål inn i chatten og i Q&A-funksjonen. Jeg tenker vi går litt fair til verks med det første. Så første spørsmålet er fra Ingemar Moen, og han spør: hvor mener vekstkritikere at taket er? Det finnes virtuelle verdener der det er dyrere leiligheter enn i den virkelige verden. Hva med kunnskap? Har ikke det en verdi? Hvor er taket? Så egentlig så er spørsmålet der, hvor er taket for vekst egentlig? Ja, og da må vi igjen gripe fatt i temaet, hvilken type vekst snakker vi om. Og det som er interessant er at hvis du måler vekst ut fra verdiskapning, så har vi forsket og sett på at når du etter hvert som et land blir rikere, så synker veksttakten. Det vil si at et land som var fattig, sånn som Norge på 60-tallet, 50-60-tallet, hadde kunnet ha en vekstrate på 5%, men nå er vi nede på kanskje 1,5%. Dette skjer i all verdens rike land, at etter hvert som et land blir rikere, så synker veksttakten. Og det gjør det mulig for oss å oppnå i grunnen en reelt raskere vekst, på den måten at, reelt grønn vekst, skal vi si. Fordi at hvis du kan få noen av de investeringene til å redusere fotavtrykket og gjøre materialbruken mer effektiv, og som du er inne på her da med å lage virtuelle verdifulle ting, i stedet for bare fysisk verdifulle ting, så kan verdiskapningen i grunnen fortsette ganske lenge, altså antagelig noen århundreder til, som målt da i dollar, samtidig som materialbruken kommer tilbake igjen innenfor tålegrensene til kloden. Så taket her for veksten ligger i rike land, når du bikker ca. $50,000 per person i et land, så vil da BNP-veksten bli mer og mer irrelevant og gå årlig ned mot null. Mens i fattiglandet vil trenge en ganske rask vekstrate, sånn som Indonesia har brukt som eksempel, for å kunne løfte de fattigste ut av fattigdom. Men i prinsippet, så må vi huske på at penger er altså da en immateriell målestokk. Det er kun symboler, det er tall på en harddisk, og de tallene de kan fortsette å vokse. Mens materialbruken er, som David Attenborough sier, den kan ikke fortsette å vokse. Så fotavtrykk og materialbruk må komme ned tilbake, og ikke gå til null, men de må holde seg innenfor de tålegrensene som økosystemene setter. Så mer og mer av verdiskapingsveksten vil være basert på kunnskap, som du sier, altså en dematerialisert verdiskapning, og det er den vi må investere i fremover. Jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet, men i hvert fall refleksjoner som kom opp med når jeg hørte spørsmålet. Taket på det. Det der er jo et vanskelig spørsmål å svare på, egentlig. For akkurat hvor grensen går, det er det jo rett og slett ingen som helt vet. Vi vet sånn cirka, og vi prøver å mappe det ut vitenskapelig, men i form av materialbruk. Men det er jo en veldig stor debatt, det der. Men så, takk for svar. Vi kan gå over på neste spørsmål. Vi har et her fra André Helgestad. Er det ikke en fare for at vinninga går opp i spinninga dersom vi har vekst i BNP samtidig som vi ressurseffektiviserer økonomiene våre? Det er fort gjort å glemme eksponentiell vekst og termodynamisk tap av energi i disse forenklingene. Ja, takk André. Det er et veldig godt spørsmål. På en måte så er vi i rike land, sånn som Norge og Sverige og sånt, fullt ut i stand til å ta det vi kan kalle en nedvekst. Altså, hvis vi alle blir enige om det, hvis da plutselig de politiske partiene heiser rundt og begynner med at nå var det nedvekst som gjaldt, så kunne vi godt gjøre det. Spørsmålet er om vi har fått fotavtrykket ned raskere av den grunn. Og det som er nøkkelen her, det er å huske at 90% av all materialbruken er ren skjærsløsing. Så i stedet for å fokusere på om BNP skal gå ned eller opp, så anbefaler vi å se på hvor raskt vi kan omdirigere investeringene, slik at du får til en økt investeringstakt og en økt verdiskapning i de tjenestene og prosessene som gir lavere fotavtrykk. Så grunntanken her er at med en nedvekst eller en resesjon, så blir investorene tilbakeholdende. Da vil de trykke på bremsa og prøve å trygge sine verdier. Mens hvis du har en moderat og balansert økonomisk vekst, på la oss si rundt 1% i året, så er det større sjanse til at du får raskere investeringer i de ressurssmarte, ressursproduktive løsningene. Og på den måten kan du bruke BNP-veksten til å akselerere det grønne skiftet. Så det er basert på studier som viser at det er lett og slett lønnsomt, det øker omstillingsmulighetene, at du har en positiv avkastningsrate på både veksten og investeringene, og det gjør at vi kan få kursendring raskere enn hvis du har en rask resesjon. For i resesjon så stopper det mest alt, og folk blir arbeidsledige, og politikerne får andre mindre fokus på økosystemer og natur. Så i for eksempel den forrige finanskrisen. Ja, takk for det. Vi har et spørsmål fra Anne Benedikte Haughom her, som lurer på hva tenker du Norge ideelt sett burde gjøre fremover for å være på vei i riktig retning? Hvordan ser du landet vårt ideelt ser ut om for eksempel 25 år til 50 år, eller til og med 100 år? Den største utslippssektoren i Norge er offshore petroleumsaktivitet. Så i tillegg til å fortsette å investere i kunnskap som vi er gode på, og at vi er ganske også gode på å ta vare på andre her i landet, sammenlignet med veldig mange andre land, så bør vi gjøre 4 ting egentlig nå, hvis du spør meg, og det gjorde du jo. Det var hyggelig å bli spurt. Vi må slutte å lyse ut nye lisenser på enda mer olje og gass i norsk sokkel. Så de lisensene som er der, de er mer enn nok allerede. Og så bør vi da sørge for at friinntekten avvikles, at leterefusjonsordninger avvikles, og at særavskrivningene som gjelder kun petroleumssektoren, blir borte på nye petroleumsinvesteringer. Så alt det er på en måte litt sånn negative tiltak, så da vil det bli masse bråk rundt at vi mister petroleumsarbeidsplasser, det er ca. 150 000 av dem. Så i tillegg, alle de pengene som tidligere gikk inn til særavskrivning og friinntekt og sånt for oljesektoren, de bør da nå omdirigeres til å gå inn i det vi kan kalle en grønn energisektor, en grønn offshore-sektor, hvor de da bygger ut havvind, grønn hydrogen, kabelinfrastruktur og lagringsmuligheter, og bare flytte investeringene fra petroleum til grønn offshore-sektor gradvis, og på den måten, vi har akkurat et prosjekt som heter Smart Paths i samarbeid med SSB, en rapport som kommer ut ganske snart, så har vi regnet ut at oljefondet faktisk blir større i 2050 enn hvis vi fortsetter med business as usual. Så dette er altså da en måte å både ta utslippet dramatisk ned mot nær null i 2050 fra offshore-sektoren, og i tillegg øke sysselsettinga og verdien på vårt såkalt oljefond, som vi nå må omdefinere, eller holde oss til det egentlige navnet, nemlig pensjonsfond utland. Så vi blir enda rikere med å gjøre Europa grønnere, faktisk. Ja, jeg har faktisk et spørsmål selv, som er litt relatert til dette her. Først og fremst så har jeg lyst til å spørre om, altså du er jo optimist, helt klart. Det må jo få lov til å være, det må jo få lov til å si. Hvordan, altså senest i går så leste jeg et studie som sa rett og slett at selv om alle land innfører alle tiltakene og forpliktelsene de har sagt de skal gjøre, så bruker vi fortsatt 80% av den gjenværende karbonbudsjettet innen 2030. Så jeg lurer på hvordan, altså først og fremst, hvordan klarer du å være optimist når naturvitenskapene kommer med såpass harde dommer, rett og slett? Og hvordan tror du vi skal, altså burde vi egentlig kanskje snakke mer om tilpasning fremfor å rett og slett å stoppe klimaforandringene? Fordi vi er på et punkt nå hvor vi faktisk ikke klarer å stoppe dem lenger nå, det handler mer om adaptation. Veldig store og gode spørsmål igjen. Du sa typisk 80% av karbonbudsjettet, men så gjør du da en feil som mange gjør. Du presiserer ikke hvilke antakelser som ligger til grunn for akkurat det karbonbudsjettet. Og så hvem er vi? Så det er typisk 3-4 faktorer som påvirker veldig sterkt hva folk mener med karbonbudsjettet. Det ene er om du går for 2-graders eller 1,5-graders målet i forhold til århundrets slutt. Det andre er hvilken grad av sannsynlighet du legger til grunn. Vil du ha 90% sannsynlighet, eller vil du ha 67% sannsynlighet? Og det tredje er typisk hva du legger til grunn av fordeling mellom land. Skal de rike land kutte enda mer, så er det de rike landenes karbonbudsjett, eller de fattige landenes karbonbudsjett vi snakker om. Og dette gjør at begrepet karbonbudsjett slenger så ofte om seg med sånne veldig mørke spådommer, som du sier. Når du graver nærmere inn i det, så viser det seg at det er muligheter, og jeg er selvfølgelig tilhenger av å gå til null så fort som mulig, og så begynner å bli regenerativ. Men det er ikke alle de beregningene som da setter 2030 som et absolutt sluttmål som er sånn. Vi har sett dette her før, vi kan kalle det for sånn solnedgangsframings, altså nå kommer kvelden, eller katastrofeframings, nå har vi 5 år igjen. I 2017 sa vi nå har vi 3 år igjen for å begynne å kutte utslippet, i 2020 sier vi nå har vi 10 år igjen. I 1987 så sa vi 12 år, det var frem til 1999, og det er et game som klimakommunikatører har holdt på med i 35 år cirka. Det har dessverre alarmert for få, så de alarmerte blir enda mer alarmert, mens de som ikke er alarmert, de skjønner ikke helt poenget. Så jeg mener at det er en måte å fortelle på som skaper fravær av engasjement, mer enn et intensivert eller større engasjement. Og skal vi gi opp og kutte utslipp for bare å fokusere på tilpasningen, og det er også en sånn feilslutning som kommer av begrepsapparatet her, at vi skal enten tilpasse oss eller mitigate, hva heter det på norsk da, utslippskutt, og svaret er selvfølgelig begge deler. Jeg sitter faktisk på European Commission sitt sånn mission board for Horizon Europe, det store nye forskningsprogrammet som fokuserer på climate adaptation and societal transformation. Og en sentral inngang der er at, sånn som for eksempel med Johan Rockström og Conny Hedegaard, at alle er enige om at tilpassning og utslippskutt, det er som to sider samme mynt. Du kan ikke ha det ene uten det andre. Så spørsmålet er, hvordan kan du gjøre begge deler på en gang, både tilpasse det og kutte utslipp med de samme innovasjonene? Og det gjør du for eksempel da med å vri fra kjøtt til plantebasert kosthold. Du gjør det med å vri fra sløsende bygg til regenerative bygg. Og du kan gjøre det innenfor transportsektoren med å investere i smartere, integrerte, elektrifiserte transportsystemer. Og alle de tre tingene jeg nevnte nå, hvis vi gjorde det effektivt, så kunne vi da kutte opp i 70% av CO2-utslippene. Men det er heller ikke nok, fordi vi må samtidig bygge opp igjen jordsmonnet, opp igjen skogene, og vi må investere også i tang og tare regenerering i kyststrøk. Og derfor er jeg veldig glad i å fortelle om Drawdown. Drawdown er et prosjekt du kan google på nettet, og det handler om over 100 løsninger som gjør det mulig å reversere global oppvarming før 2050. Så karbonbudsjettet er igjen en sånn innramming som låser oss fast og tror at vi har ikke noe mer plass, vi går der og snart bryter vi det. I stedet for, hvis du da i tillegg til de 3-4 faktorene i stedet snakker om, begynner å legge inn hvor mye vi kan bruke naturbaserte løsninger for å regenerere organisk karbon i skoger, jord og i hav, så ser vi at vi har enda større muligheter. Og det fine med dette er at det er bedre for helsa, det er bedre for økonomien, og det er bedre for arbeidsplassene. Og det å få frem det, det er mye viktigere enn å presse folk inn i en liten trang karbonboks som gjør at de føler seg kvalt. Så det var noe av min personlige refleksjoner rundt det. Ja, nå skal det nå sies at med mitt spørsmål så tar jeg selvfølgelig vekk alle de nyansene som du nevnte i starten, med tanke på at vi sitter her i et webinar med publikum som ikke nødvendigvis har satt seg så dypt inn i akkurat den vitenskapen. Jeg kunne nok sendt alt det til deg, men det er interessant å høre betraktningene dine. For jeg synes det er litt beundringsverdig at du klarer å være så positiv, og du har jo helt klart tenkt mye rundt dette her. Men hvis vi skal snakke litt mer i substansen i forhold til hvordan vi faktisk skal kunne få bedrifter til å effektivisere eller redusere sin ressursbruk, så blir det jo relevant å snakke om sånne miljøsertifiseringssystemer. Steinar Forsheim spør her, vi ser at mange bedrifter velger å bli ISO 14001-sertifisert, blant annet, det finnes jo mange andre sertifiseringer også. Hva tenker du at den reelle effekten av disse sertifiseringssystemene her, er det noe du kan kommentere på og ha satt deg inn i? Ja, selvfølgelig. Dette er elementært for oss å drive på med grønn vekst på BI. Dette må vi kunne. Så ISO 14001 er en konkurrerende standard til for eksempel av miljøfyrtårnet. Miljøfyrtårnet er norsk. ISO 14001 er mer som man kan si da, internasjonal standard. Det er såkalt Environmental Management System, eller EMS, blant dem som elsker forkortelser, som egentlig bare er en ringperm, som det var i gamle dager, med hva du skal gjøre. Så du kan innføre ISO 14001, og så bare føre opp hva du allerede gjør, og så sier du sånn, og så gjør du en review hvert år, og så er det ingenting mer som har skjedd. Så det er mer en slags standard for at hvordan skal du håndtere giftige materialer, hvordan skal du telle utslippene dine, og hvordan har du jevnlige møter for å sørge for at du både kartlegger og forbedrer det du allerede gjør. Men så i seg selv, det å innføre 14001, det gir ingen liten effekt. Det som gir effekt, det er hvis du da setter ambisiøse mål, for eksempel science-based targets, vitenskapsbaserte mål, og at du da i tillegg bruker ISO 14001 som et slags styringsverktøy for å rapportere inn på CDP, Carbon Disclosure Project, og når du da får en, skal vi si, en internasjonal klimaregnskapsstandard, kombinert med at du setter vitenskapsbaserte mål, som da er jo hva som skal til for å nå Parisavtalen, da får det effekt. Så ISO 14001 er på en måte bare fundamentet, og så spørs det hvordan bruker du dette her for å bevege det fremover. Og i boka min så beskriver jeg en modell som heter grønn veksttrappa, med 6 trinn, hvor du da kan få stadig større effekt etter hvert som du går opp for den trappa, og beveger deg da fra bare å gjøre husrengjøring, som mange assosierer med ISO 14001, at du feier for egen dør, til også å se på innkjøpene dine, hvordan kan du få maksimere hver krone du kjøper for å ha fotavtrykkseffekt, i tillegg til å gi deg de tingene du trenger. Og så må du se på driftssystemet ditt, hvor du kan optimalisere det, og så må du se på hva er det du selger, produkt- og tjenesteporteføljen, kan jeg fase ut de grå produktene og erstatte de med sirkulære og grønne, og til sist hele forretningsmodellen. Hvordan kan jeg konfigurere forretningsmodellen sånn at jo mer penger jeg tjener, desto bedre effekt blir det på samfunnet. Et sånt selskap som jeg har lyst til å nevne, som jeg beskriver i boka mi, heter Toast Ale, og det er også et selskap som tar og får inn gamle brød fra butikkene, tørre brød som ikke blir solgt, altså matkast, matavfall, og så lager de ny øl av det. Så selger de det for en bra fortjeneste, og alle pengene de tjener i selskapet, de går tilbake igjen i nye sånne sirkulære modeller. Så det er et selskap som kan vokse veldig raskt, basert på at de har gått hele veien opp grønn veksttrappa. Og da kan de ha ISO 14001, eller de kan ikke ha ISO 14001. Spørsmålet er, hvordan bruker du det til å maksimere påvirkninger i, på både økonomien og økosystemene og materialstrømmene som vi er en del av. Så det var noen tanker rundt ISO 14001. Ikke noe galt med det. Det kommer helt an på hvordan du bruker det. Når du stivner her hos meg, Benedikt, er du det? Ja, det er her. Hører du meg? Yes. Ja, ok, greit, sorry. Kanskje det bare er at jeg sitter veldig, veldig stille. Neida, men jeg har lyst til å tilfelle litt på det der med miljøsertifisering og ISO 1401, fordi jeg har satt meg veldig mye inn i metastudiene som er gjort på det området gjennom papers, og jeg vil si at det man ser på 14001 er en svagt signifikant effekt i visse industrier, da var det spesielt i stålindustrien, hvor man så at det, og som tungindustri, hvor man så at dette var et tilfelle. Men det var ikke så mye på karbonholdig eller klimagassutslipp. Det var mer på partikler og på tungmetaller og andre liksom sånne toksiske substanser som ofte også blir å slippes ut i lokalområdet. Så miljøsertifiseringssystemene er nok ingen silver bullet, men de kan hjelpe litt i å gjøre at man blir litt bedre på det. Det som har et godt Excel-ark, men om du faktisk bruker det Excel-arket til å raskt nok forbedre ressursproduktiviteten din, det er jo opp til måten du bruker det på, ikke det at du har det eller ikke har det. Og så skal det jo også sies at visse produksjonsprosesser er jo ganske bundet, altså for eksempel Haber-Bosch-prosessen innenfor det å lage kunstgjødsel. Det har man jo ikke kommet til, man har jo ikke løst noe, man har jo ikke funnet noe bedre måte å gjøre det på. Har man det? Ok, det var nytt for meg, det må jeg se opp. Ja, ok, men i hvert fall da, for eksempel i stålproduksjon så bruker man bruker kalk, ikke sant, og så slippes det ut, ikke sant, så det er visse prosesser som binder litt, men mindre man ikke kommer seg videre. Og det er sånne store tekniske løsninger som vi må fundere på. Se om det går an å løse. Men skal vi se, vi får komme oss tilbake til noen av spørsmålene som er kommet inn. Her kommer det et spørsmål om EUs taksonomi. Ja, for det kan jo knyttes til grønne investeringer, for du sa jo tidligere at vi har veldig mye investering i grønne aksjer i Norge. Og da var mitt spørsmål først i hodet, hvor grønne er egentlig disse aksjene? Fordi vi har jo ikke hatt noen felles standard for hva de er før EUs taksonomi. Så hvordan kommer EUs taksonomi til å endre på dette? Er det gode spilleregler? Ja, EUs taksonomi er forbløffende ambisiøs. Den har gått inn og sett hvordan ser næringslivet ut i et lavkarbonsamfunn, et EU som har nådd målene sine. Og da ekskluderer de alt det som er basert på typisk fossil og andre ressurssløsende former. Den som følger nøye med vet at disse ekspertene som har valgt ut for å lage EU-taksonomien sin, de var såpass begeistret og engasjerte at de lagde det så ambisiøst at det nå er strid om EUs taksonomi i EU. Det gikk ikke tvers gjennom, det var parlamentet som håndterte den, eller var kanskje rådet, jeg ble litt usikker. Enten EU-rådet eller parlamenter satte på hold, fordi noen land protesterer mot taksonomien. Men det er for så vidt greit, sikkert da har du en veldig ambisiøs forhandlingsposisjon, og så har du da motkrefter, og så begynner da det her klassiske EU-kverna å gå på med nye revisjoner og modifikasjoner, og de kommer til å møtes et eller annet sted på midtveien. Det morsomme er jo at det allerede har fått effekt på investormarkedene, så nå begynner å se at de ønsker kanskje ikke å sitte med selskaper som faller utenfor taksonomien, uansett hva som blir resultatet til slutt. Og denne her økte verdisettingen av såkalt ESG-aksjer, altså de som er gode på å både rapportere og levere på miljø, sosiale og governance, altså transparensforhold, de har fått voldsomme løft, som sagt, bare de siste 18 månedene. Det var det så vidt jeg var inne på i foredraget mitt, at det har skjedd utrolige ting i finansmarkedene, som veldig få trodde på for bare 5 år siden. Jens Ulltveit nå, så er det sånn at nå skjer det som jeg snakket om for 10 år siden, sa han, da han gikk inn blant annet i Rexolar og masse andre miljøteknologier. Dessverre så kom ikke markedet fort nok for han, men nå er det andre som tar den ballen og løper med den, og de tjener gode penger, og EU-taksonomien er en veldig sterk drivkraft i å opprettholde både innovasjon og børsverdi på de aksjene som tilfredsstiller kriteriene innenfor det som enda ikke er blitt vedtatt av europeiske regler. Så dette er et område som er fortsatt usikkerhet på, men det er veldig viktig å følge med på det. Det gjør nå mainstream-investorer, det er ikke bare lenger sånne grønne freaker og små investorer. Dette her er nå hovedmiljøer som både Nordea, DNB Markets og selvfølgelig Storbrand sitter og har fingeren på fra uke til uke. Ja, nei, det er spennende å følge med på. Jeg tror nok den kommer på riktig tid, fordi hvis man går inn på disse investeringstjenestene til både DNB og Nordea, og sjekker på miljørating, så er det bare sånn typ 3, 4, 5 fond som ikke har topprating. Da kan jo det være at det er en aggregert etisk og miljømessig standard, men den virker ikke spesielt rigid når så mange har så høy rating. Det som da vil skje er jo at etter hvert begynner å bli nedgradert, etter hvert så kriteriene skjerper seg, og så vil de skjerpe seg for å sørge for at de opprettholder det. Så dette er litt som bord- og fangerspill for aktørene. Når de først har gått inn, så blir det vanskelig å gå ut. Og det er det fine både med miljømål og sånne ESG-investeringer og sertifiseringer, at det å gå nedover på ambisjonsnivåene, og så blir avslørt, det er en stor pisk bak skapet, som sørger for at de er litt mer på tåhev enn vi ville vært uten av det. Så du har helt rett, dette her er ikke perfekte systemer, men det vi ser nå er at for første gang i historien, så kommer nå disse forholdene tungt inn i investormarkedene, og det er veldig spennende. Ja, det er det. Skal vi se, jeg skulle egentlig bare sittet her og pratet med deg, Per Espen. Jeg må bare stille spørsmål fra Q&A-en her. Jeg burde vel egentlig også bevege meg over i chatten, og jeg har brukt Q&A-funksjonen mye, fordi den er litt lettere å se spørsmålene på. Men du nevnte, Loland Bjørn spør, du nevnte at 150 000 arbeidsplasser knyttet til oljenæringen i Norge. Hvis Norge skal ha en styrt avvikling av oljenæringen, er det da realistisk å anta at disse arbeidsplassene vil la seg erstatte på et 15 års tidsperspektiv, eller til og med et 30 års perspektiv? Hvilke fremtidige næringer kan du se for deg har arbeidsplassintensitet til å ta unna og ha en høy nok omsetning til å ikke redusere skattetilgangen, eller at mange folk blir stående arbeidsledige da? Dette er det vi regner på akkurat nå, så det er et veldig godt spørsmål, Bjørn Ruland. Det er sånn at hvis du i 2025 for eksempel, altså dagens oljeskattepakke fra i fjor sommer når politikerne hadde panikk, når den utløper, så står man i forhold til valget. Skal man fortsette med disse subsidiene på leterefusjon og særavskrivningsregler og sånt, eller skal man stramme dem inn? Og hvis du da sier at den neste regjeringen er mer opptatt av en grønn skifte, altså en overgang til fornybar energi, eller at elbiler og sol og sånt får enda større andel av EU, og at EU slutter å kjøpe norsk gass, så vil antall ansatte fra de 150 000 begynne å falle. Og Så er jo det andre spørsmålet, er dette et stort problem? Si at de faller med rundt, altså vi ser at den faller kanskje med rundt 7 til 10 000 personer i året. 150 000, det er altså 7% av arbeidsstokken, og her snakker vi jo gjennom 5% av 7%, altså vi er nede på promille av norsk arbeidsstokken, så må finnes noe annet å gjøre. Vi vet at antall nye jobber i Norge er rundt sånn 200-300 000 i året. Så det korte svaret på det er at de cirka 8000 i året som må forlate oljeskuta, de finner seg greit nye jobber i det store fastlandsøkonomien. Men det du selvfølgelig også har rett i her er jo at gjennomsnittsinntekten til disse personene vil antagelig gå noe ned. Og det er årsaken for at det er grunnen til at vi har så mye bråk rundt nedgangen i noen få oljearbeidsansatte. Og skatteinngangen som sådan, den vil faktisk ikke bli forverret, den vil bli faktisk forbedret. Og det er noe som mange blir forbauset over, men det er fordi at når oljeselskapene bygger ut nye felt, eller de gjør større investeringer i eksisterende felt, eller de leter, så får de altså da fraskrevet alle de investeringene på skatten, det vil si at skatten fra selskapene inn til oljeskattekontoret og oljefondet, de går ned fordi at de investerer så mye. Hvis du slutter å investere, så vil faktisk inntektene gå opp. Så i det korte bildet så går altså oljeinntektene til staten opp når du slutter å investere i nye felt. Og det er selvfølgelig et forhold som de færreste på oljesektoren ønsker å løfte fram, men det er lønnsomt både på kort og lang sikt at vi kutter i oljeinvesteringene, også fordi vi ser at gjennomsnittsavkastningen på oljefondet er høyere enn det vi får inn fra oljenæringen nå. Så det som har skjedd nemlig er at vi har gått fra å være et oljeland til å bli et oljefondsland. Altså årlige inntekter fra oljefondet er nå mye større enn vi har fra oljeaktiviteten. Det er forbløffende for mange, men det er likevel fullt en finansiell realitet. Og Norge kan slutte å eksportere olje om et par år, eller kanskje i morgen til og med, og vi har fremdeles bra balanse i utenrikshandelen, fordi vi får så store inntekter nå fra det 10 000 milliarder store oljefondet. Så oljeavhengigheten vår, den er kun psykologisk, den er ikke finansiell. Ja, så det er noen i chatten her som spør, først så har jeg lyst til å rydde opp i en ting. Altså, det du snakker mye om i foredraget ditt kan oppfattes som, eller det er vel en dekapling du snakker om. Grønn vekst er en form for dekapling. Ja. Så det er en i chatten som peker til at European Environmental Bureau har laget en rapport som heter Decoupling Debunked. Parrique et al. Ja, du er kjent med verket? Ja, selvfølgelig. Jeg hadde debatt med han i fjor. Ja, men det kan være interessant å høre. For det første så er det jo slett ikke alle som kjenner til denne rapporten, men kan du først grovt si hva argumentene er som blir fremmet der, og din kommentar til disse argumentene da. Er det slik at decoupling bare er tull og tøys, eller er det mer nyansert, eller hvordan står det til der? Ja, først må jeg si gratulere Parrique et al. Og denne rapporten fra EER med en fantastisk bra titel, som har ordrim i seg og alt det her, altså debunking, decoupling, og den titelen er jo også mye sterkere enn innholdet i rapporten. Så de har 7 hovedpunkter. Jeg tror ikke jeg rekker å gå gjennom den nå, med mindre vi skal utvide taletiden her. Men faktisk så er altså titelen deres veldig mye sterkere enn det vi sier innholden, for det at de sier at du kan ikke stole på markedets decoupling alene, det er på en måte hovedargumentet, og det er jeg helt enig i. At du kan ikke bare sitte og vente på at markedet skal dekople alene. Vi trenger full innsats fra individer som kjøper mer plantebasert, mer elektrisk og mer konsumvare med mye lavere fotavtrykk, og ikke minst da kanskje legge om til en sparing og en livsstil som är baserad på något helt annat än att maximera materialforbruket sitt. Så individen må på banen i tillägg till markedet, och det responderar selvfølgelig markedet på. Så må du ha politiske systemer som også må endre på rammebetingelsene, slik at de som er the laggards, hva heter det på norsk, teigingene, de bedriftene som ikke ønsker å legge om, de må få litt sånn som med taksonomien gjør, for vi snakker om, en trussel, en pisk, på at hvis ikke dere nå kommer opp til minimumstandard, så blir dere straffa ekstra. Så politikerne på banen, individene på banen, i tillegg til at markedet på banen, hvis vi skal komme opp en rask nok hastighet. Og så er det da et hovedpoeng hos Parrique, denne ER-rapporten og et tal, at de sier at grønn vekst har vi prøvd. De sier at grønn vekst er det vi har snakket om i 10-15 år, men andre ord de antar at grønn vekst er noe som har vært gjennomført. Og det er riktig at vi har snakket om grønn vekst, det er mange politikere, ikke minst OECD og andre som har snakket om green growth i over 10 år, men hvis du ser på hva myndigheten har gjort, så er det grå vekstpolitikk. Så de kritiserer grønn vekst for det som egentlig er en grå vekstmodell. Og der er min hovedkritikk av deres rapport igjen, at de skyter på en stråmann. Det er riktig at grønn vekstteorier har vært fremmet av en del økonomer, en del tenkere, sånn som alltid fra Ernst von Weizsäcker med Factor 5 til Amory Lovins med Natural Capitalism. Det er tanker som har vært tilgjengelige, men det er ikke det regjeringen har implementert. Og så er jo da plutselig Parriques kritikk da, mot grønn vekst, at de later som at regjeringen har levert på grønn vekst, men det har ikke de. Så det er litt som å skyte på en stråmann i stedet for å skyte på at politikerne faktisk ikke har prøvd grønn vekst. Så deres konklusjon er at grønn vekst er utdatert og en illusjon, fordi decoupling ikke har vært rask nok i fortiden. Og da er det to ting. For det første har ikke regjeringene prøvd, og for det andre så ser de typisk på tallserier som går veldig langt tilbake, sånn som 1980 og 1990 og 2000 og sånn, i stedet for å se på hva vi gjør nå de siste 10 årene. Og der finner vi faktisk da reell decoupling. Så de siste årene, 2015 til 2020 spesielt, så er hastigheten på frakoblingen mye, mye høyere enn de studiene, de 100 studiene som Parrique siterer, som typisk ser på tall fra 2000-tallet og 1990-tallet, hvor det ikke var grønn vekst. Så det er en dårlig argumentasjonslogikk som ligger til grunns for retorikken, mens i detaljene så gjør Parrique og de andre helt riktig oppsummering. Det er ikke feil vitenskapelig det de gjør, men det er mer den retoriske overbygningen hvor forskjellen da i hovedsak ligger. Det er helt riktig at vi har hatt grå vekst i fortiden, og grå vekst kan ikke vi fortsette med. Vi må legge om til grønn vekst. Det er forskjellen. Håper det var tydelig. Ja, det høres ut som det her har vært en veldig interessant debatt å høre på. Det er noen i chatten som spør om denne her er tilgjengelig, er denne debatten tilgjengelig offentlig? Ligger den noe sted? Hvordan finner den? Eller er den mer et sånt tilsvar? Så skal jeg se om jeg finner den. Det var Grønn Ungdom som arrangerte den, så vi hadde den på Zoom her i mai i fjor. Oi, ok. Ja, det høres ut som et veldig interessant arrangement. Vi kan prøve å legge den ut. Jeg mailer deg om det, og så kan vi legge den ut i eventen etterpå, hvis vi finner den. Håper det er ryddig. Men sånn jeg forstår det da, for å forenkle, det blir jo litt langt når man skal ta fatt på hele rapporter, men det virker jo som uenigheten der er at du sier at vi har ikke sett grønn vekst enda, for det har ikke skjedd historisk. Ja, de sier det, ja. Det er det de sier. Så derfor finnes det ikke. Så mens du sier at vi kan ikke utelukke at den finnes, vi begynner å se starten av den nå. Ja, litt mer presist. Vi ser at grønn vekst finnes i ledende land og ledende næringer. Så 18 land i verden har allerede levert på reell grønn vekst. Jeg kan vise dere hvis jeg tar en share screen her igjen. Og en lang rekke næringer har begynt å levere på den. Men det som er riktig er at på globalt nivå, om du akkumulerer alle landene, inklusive India, Indonesia og så videre, så har ikke vi verden som helhet levert på grønn vekst enda. Men det er bare fordi at vi har ujevn utviklingsnivå ulike steder i verden, Men etter hvert da som India, Indonesia og andre når opp til å ta i bruk de grønn vekstløsningene som finnes, så vil vi få se en grønn vekst i hele verden. Og dette er noe stoff jeg jobber med for en ny artikkel, jeg vet ikke hva tid jeg rekker å komme ut med den, men jeg har også målt endringshastigheten på 2000-tallet og sammenlignet den med 2010-tallet, og stort sett er det sånn at jo lenger du kommer ut i 2010-tallet, desto høyere endringsrater, altså desto raskere grønn vekst ser vi nå i snitt i hele verden. Men jeg trenger 10 minutter hvis jeg skal gå gjennom de slidene her på denne måten. Ja, det tror jeg ikke vi får tid til. Det er så mye vi skulle ha tid til, rett og slett. Det begynner jo å røyne litt på, men jeg ser jo fortsatt at antallet tendis er høyt. Ja, det henger på. Ja, det er fortsatt 151 stykker der ute. Vi har vært over 200 også, så vi har jo begynner å droppe litt av, men så skal vi se, vi har et spørsmål fra, vi kan ta noen spørsmål til, det rekker vi vel. Så, får vi komplimenter også, dette er noen av de bedre foredragene jeg har sett på temaet, dog vi ikke er helt enige. Ja, flott. Ja, jeg liker uenighet. Ja. Ja, dere vitenskapsfolk hadde jo egentlig vært arbeidsledige hvis det ikke hadde vært for uenigheten. Skepsisisme er liksom ryggmargen i all god vitenskap, så jeg har ikke mine egne konklusjoner, men det er bare at når jeg sitter her så må jeg også være engasjert, så det å være engasjert betyr ikke nødvendigvis at det ikke er skeptisk. Ja, det er godt å ta med seg. Skal vi se, vi har et spørsmål her fra Tord Steiro, beklager at jeg ikke har sett spørsmålene dine tidligere, jeg ser at du har stilt litt spørsmål her og litt der, men det er så mange, skjønner du. Skal vi se. Så vi så gjennom denne industrielle revolusjonen at landbrukets andel av økonomien sank, og at det etter hvert ga mening å subsidiere en mer distribuert produksjon av landbruksvarer enn det man ville fått om man hadde sluppet det fritt. Kan vi anta at noe lignende kan skje med den digitale revolusjonen, at tradisjonell industriell virksomhet blir en så liten del av økonomien at det vil gi mening å subsidiere det for å være distribuert og for eksempel sirkulært, mens hoveddelen av både produksjon og forbruk flytter inn på nett? Bingo. Korte svaret på det er ja. Det lange svaret er at før den industrielle revolusjonen tok av for alvor, så var nesten 100% av verdiskapningen basert på landbruk. Og så når industrielle revolusjonen kom, så sank andelen av verdiskapningen som var for landbruk, mens der industriandelen vokste og vokste. Og så utover på 1900-tallet så kom servicenæringene, såkalt tertiærsektoren, som da var basert på relasjoner og tjenester og sånt, mer enn da industriproduksjon. Og du har helt rett, både sysselsettinga og verdiskapingsandelen fra industrisektoren, altså såkalt sekundærnæringa, den er nå blitt ganske lav, mens fotavtrykket dens er veldig stort. Så ja, det er nok med penger i tertiærsektoren, og kanskje det som blir kvartærsektoren, altså det som går på digitale opplevelser. Det genererer etter hvert så mye verdiskapning målt i kroner, at vi kunne subsidiere godt og glatt den gjenværende lille tynne industriandelen til å bli sirkulær og eventuelt enda bedre regenerativ. Så dette tror jeg er veien å gå. Vi bygger opp den dematerialiserte, digitaliserte verdiskapningen så mye at vi kan betale industribedriftene litt til å akselerere ressursproduktiviteten sin. Det er en veldig god vei utover for det 21. århundredet. Men vi må heller ikke glemme ulikheten, fordi dette kommer til å slå tilbake hvis vi også ikke bruker de pengene til å begrense andelen som de 10% rikeste stikker med. For det er jo en annen bivirkning ved den digitale verdiskapningen, at det er en såkalt winner takes all-dynamikk, hvor da de aller mest suksessrike tar enda større del av den større kaka. Og bare det å subsidiere industribedrifter som har, skal vi si, dårlige arbeidsforhold og desentralt distribuerte, men sinne arbeidere, det er ingen bærekraftig løsning. Men ja, utgangspunktet, når tertiær- og kvartærnæringene dominerer BNP, så har vi råd til å subsidiere industrien til å gjøre den renere. Ok, takk. Jeg tror vi rekker 2 spørsmål til før vi er ved veis ende. Det første er et spørsmål fra Hanne Færangen. Så Norge var oppført på samme nivå som Ukraina og andre østlige land i den ulikhetsindeksen du oppga. Det virker litt rart. Fordi Ukraina er vel ikke det man vanligvis forbinder med et veldig likt samfunn, er det det? Nei. Hvordan skal man tolke det? Ikke sant. Det er spennende spørsmål og spennende tema. Jeg tror svaret kan gjøres ganske kort. I Norge, Sverige og Danmark så var det fagforeningene og arbeiderorganiseringer, den såkalte da trepartsmodellen, som har sørget for at de nordiske landene har en unik nordisk modell som holder ulikheten nede. I Ukraina, Latvia og en del andre, de Slovakia og de andre landene hvor det er mye ulikhet, så var det sånn at de lå under Sovjetunionen, og adelen ble rett og slett drept, mens pengene i sin tid gikk til kaksene i Moskva. Så Sovjetunionens sammenbrudd, så var ikke der lenger de store, skal vi si, adel og føydal og industribaserte kapitalskapte ulikhetene. Så når de slapp unna Sovjetunionen plutselig, så var ikke de sosiale forskjellene så enorme. Så uten at jeg har studert historisk utvikling, og dessverre så tallgrunnlaget er ganske dårlig historisk, og de har gode tall, gode skatte- og inntektstall fra Ukraina på 80- og 90-tallet, liksom. Men bare det vi vet i dag er at de store forskjellene er ikke der, og jeg vil anta at det har med å gjøre at jeg har en veldig dramatisk historie fra 1900-tallet. Ok, takk. Neste, og jeg vil vel si kanskje siste spørsmål, skal vi se, hvor ble det av igjen? Jo, du gjør jo, i hvert fall i dette foredraget, så gjør du jo individuell analyse av land imellom, ikke sant? At Norge er blitt, hva skal man si, vi er ikke så gode i klassen, mens Danmark er flinkere, og USA er flinkere enn oss. Men hva med denne effekten hvor vi outsourcer utslippene våre? For eksempel i Norge så produserer vi olje, men vi bruker jo ikke oljen selv, så den blir jo ikke telt som en del av våre utslipp. Den telles jo andre steder, på tross av at det er vi som på en måte tjener på at den oljen brukes, kjøpes. Blir det ikke da mer, altså hvordan, da blir det jo litt sånn vanskelig å, altså hva med totaleffekten her? Noen er bedre, noen er dårligere, men i sum så er jo dynamikken, blir jo den litt annerledes. Det er jo det som egentlig kanskje gir det reelle bildet på hvor veien går. Hvor går vi nå? Ja, dette er et annet stort tema. Dere har tatt opp de to store, vi har faktisk kjørt bort, et av de store innvendingene mot grønn vekst er at, ok, Sverige får det til, men det er bare fordi at de har lagt ned skitten produksjon og kjøper varer fra Kina i stedet for. Et annet argument som du sier med at Norge, vi produserer olje som andre bruker, hvem har ansvaret for det? Dette har altså da med det som ofte kalles for scope 3-problematikken å gjøre. Altså at scope 1 er de utslippene du har ansvaret for selv, fordi de ligger fra ditt eget territorium eller din egen drift, hvis du er en bedrift. Scope 2 er ansvaret for den energien du kjøper, og scope 3 er ansvaret for de varene du kjøper. Det kom ut en studie nå nylig, gjort av Asplan Viak, tror jeg, for oppdrag fra Framtiden våre hender, hvor de trakk ifra alle de utslippene som Norge har fordi vi eksporterer olje til andre som brenner den, men la til alle de utslippene vi har fordi nordmenn kjøper varer fra utlandet. Da økte utslippet per nordmann med ca. 20%. Så vi importerer kanskje 20% mer utslipp enn det vi eksporterer for. Det som er problemet er at mange av de tallene er såkalt basert på input-output-matriser fra global handel, og det er veldig vanskelig å komme frem til riktige tall. Så det er veldig vanskelig, altså feilmarginen er ofte like stor som resultatet. Og ikke på toppen av det, så er de tallene ganske gamle, de typisk tall fra livssyklusanalyser som har datagrunnlag for opp til 2015, det vil si 5-6 år gamle. Og det gjør det vanskelig å bruke dem som styringsverktøy i dag. Så mitt råd er nok at vi fortsetter å fokusere på de utslippene vi kan gjøre noe med. Det er de utslippene som skjer innenfor vårt eget land, innenfor vår egen drift. Og så tar vi først og fremst ansvar for dem. Det er ikke sånn at vi skal glemme scope 3-utslippene på ingen måte. Vi skal gjøre alt det beste vi kan der. Men både ansvar og den nøyaktige bokføringen er unøyaktig og mye eldre. Mens vi har direkte og umiddelbare tall for det vi selv slipper ut. Så jeg vil at vi skal levere en såkalt karbonproduktivitet, altså 5% av minst grønn vekst, helst 7% i Norge per år, for de utslippene som vi kan gjøre noe med. Og så må vi i tillegg prøve å vri innkjøpene våre, slik at vi kan få til en like god karbonproduktivitet hos våre underleverandører, altså såkalt scope 3. Så her er det snakk om både og, men du må i alle fall begynne med egne utslipp, og så må du prøve å utvide det. Men det å si at Sverige ikke har oppnått noen ting fordi at de importerer utslipp, den kjøper ikke. Da har du på en måte begynt å blande kortene. Du må først anerkjenne hva de har fått til innenfor territoriale utslipp, og så må du modifisere hva man gjør med de importerte utslippene etterpå det. Så det var altså litt kort om et veldig stort tema. Hver av disse her kan ikke bli en egen forelesning, kjenner jeg meg å snakke om det. Det er ofte sånn i Q&A da, at utallige PhD-grader kan jo skrives på disse spørsmålene som blir stilt. Hvis ikke tilhørende vet hva som er scope 3, så er det veldig vanskelig å se. Jeg må ha noen slides og noen forklaringer for å henge med, antar jeg. Men det er i hvert fall kilde for veldig mye forvirring akkurat de tingene der. Så ta ansvar for dine direkte utslipp først, og så prøv å påvirke alt du kan gjennom dine underleverandører og kunder, som nummer 2. Så 1+2, ikke enten eller. Men transnasjonalt burde vel kanskje, hvis vi skal nå et mål, så må vi jo ha en grense et sted, må vi ikke? Eller, hva tenker du med det? Jeg vil utfordre deg litt på det. Ja, si for eksempel at du kjøper en kinesisk bil, eller en tysk bil som har masse deler fra Kina, og som har underleverandører fra Nigeria, for den saks skyld. Så når du prøver å allokere utslipp til en global verdikjede, så kommer det opp til et veldig komplekst puslespill. Og det blir veldig vanskelig å legge skylda på kinesisk produksjon for at fotavtrykket på den bilen jeg har er høyt. Og det er like vanskelig å legge skylda på meg fordi at den bilen jeg har kjøpt har et veldig kompleks global verdikjede. Jeg prøver å unngå at man skal legge skylda på andre, og prøve å begynne med det en selv kan gjøre noe med. Og da er det riktig at effekten av det vil på sikt spre seg utover. Så oppsummeringsvis her må være at du må prøve å forbedre karbonproduktiviteten først i det tingene du kan gjøre noe direkte med selv, så fra all energien du kjøper, og så fra alle varene som du kjøper. Jeg tror ikke vi kommer så lenge uten at jeg får begynt med noen slides og viser hvordan du kan regne på disse tingene her. Nei, vi kan spare det til en konferanse en gang. Ja, gjerne. Vi tar en liten bit til slutt. Det var noen som var nysgjerrig på hva slags informasjonskilder du bruker til å orientere deg om utslipp, om liksom problemdynamikken her. Jeg vil ane at denne personen kanskje leter etter noe som er litt lett tilgjengelig. Kanskje et sted man kan starte, bortsett fra med boka di, men utover det. Informasjonskilder, skal vi se. Jeg kan gi deg litt tid å tenke på det, så kan jeg bare kjøre pluggables igjen, og så kan du hoppe inn på slutten. Funker det? Ok, ja. Gjør det. Ja, ok. Så vi er nesten helt ved veis ende. Først så vil jeg igjen minne på at alle dere som er studenter der ute i det ganske land, hvis dere befinner dere på en institusjon, så NMBU, UiO, NHH eller BI, så har vi Rethinking Economics lokallag der. Send en e-mail til norge@rethinkeconomics.org, så kan vi sette dere i kontakt med de riktige folka, og så kan dere også bli med på å arrangere kule seminarer. Og nummer 2, gå inn på nettsiden vår, rethinkeconomics.no. Bli medlem hvis dere synes at dette seminaret her var interessant. Vi har også en egen YouTube-kanal som er postet i chatten. Der finner dere mange lignende webinarer. som vi har hatt med andre spennende akademikere. Og så til slutt så vil jeg igjen minne om seminaret nå som starter, eller webinaret som starter nå 15:30. Det er for de av dere som har lyst til å utforske temaet rundt økonomisk vekst, bærekraft ytterligere. Der arrangerer vi altså et seminar med Tone Smitt, som er et møte med økologisk økonomi. Så det er et ganske sånn vekstkritisk paradigme, et alternativ til en av disse, til den rådende teorien da, som de fleste undervises i på universiteter i dag. Så gir jeg ordet til deg, Espen. Ok. Hvilket område man er interessert i, for det er så mange, men er man interessert i norsk energi- og klimaproblematikk, så anbefaler Klimastiftelsen til en webside, energiogklima.no. Hvis man er opptatt av internasjonal næringslivsomstilling, så anbefaler jeg noe som heter greenbiz.net, greenbiz.net. Hvis man er opptatt av fornybar energi og dens vekst her i verden, så anbefaler jeg IRENA, som er The International Renewable Energy Agency, som faktisk er basert i Dubai og alle steder, men det gjør en veldig god jobb for det. Ellers så kan jeg også anbefale Donut Economics, en stor tilhenger av Kate Raworth og hennes Donut Economics Lab. Så hvis du også da follow Kate Raworth og follow også i all ubeskjedenhet meg selv på Twitter, så kommer det en jevn strøm av spennende nyheter akkurat fra det feltet her. Veldig bra. Jeg har faktisk Kate Raworth stående her. Anbefaler denne boka, altså. Og Twitter-kontoen hennes. Jeg vil også si at hun skriver så vidt om vekst i et kapittel der. På mange måter så er min bok om grønn vekst et svar til hennes litt sånn korte kapittel på vekst, der hun slutter med å være agnostisk. Så det er en veldig tett link mellom Raworths bok og min bok, tematisk og også for så vidt metodisk. Ja, interessant. Spennende. Kanskje skal jeg kjøpe boka det jeg også. Ja, da er vi ved veis ende. Jeg vil takke deg, Per Espen, for at du har vært med oss i dag og gitt oss et veldig spennende webinar. Jeg synes også det er kult å se at det er så mange som har engasjert seg med spørsmål, og at det er fint at dere har gitt oss litt feedback på hvordan dette webinaret gikk. Det er fint å få positiv tilbakemelding. Så da gjenstår det bare å si farvel. Takk for følget. Og nytt dagen fortsatt på Day Zero. Så da avslutter vi. Ha det bra!